Hej. Hvordan er det gået her i dag? Jamen i dag har det gått fint. Jeg har redet tølt på den garper fra Høygården til veldig høy poeng, som jeg var veldig tilfreds med. Selv om vi har mer å gå på, så var det godt. Det var en god dag på kontoret i dag. Det var godt. Hvordan er planen med kåring her i 2019? Ja, men jeg skal til den første kåringen min blir nå her i midten av mai på Kronshof i Tyskland. Og så skal jeg vel til kåring 2 i Herning. Ja. Tenker jeg. Hvor mange heste har du når du skal kåre? Sånn cirka. Sånn cirka 10, tenker jeg. Ja, ok. Venter du på noen gode følger her i år, som du gleder deg, eller? Jo, nei, jeg var litt uheldig siste år, fordi jeg mistet et føll, så den hoppen den ifolet jo ikke, og den andre hoppen min den tok seg ikke. Så, men jeg venter et føll med en god hoppe og en hingst som jeg faktisk har solgt, som har vært min stevnehest. Så det kan bli spennende. Ja. Hva som her i år, og vil du så også avle her i år igjen? Ja. Ifolet tre stykker nye. Tre nye. Har du valgt hvilken hingst det skal være? Ikke sånn helt ennå. Nei. Okay. Jeg har valgt én. Ja. Jeg skal bruke Nokki fra Feltskottet. Det er også en god hingst. Ja. Den har gitt noen gode stevnehester. Og så vil jeg bruke vår egen garper, vil jeg bruke, også på én. Ja. Så har jeg ikke besluttet meg for den siste. Nei. Spennende. Yes. Nå, men så tror jeg egentlig bare, jeg vil si held og lykke for resten av stævnen. Takk. Det går jo godt. Ja, det må du gjøre. Det håper jeg.